oss et land som er frelst og fritt, og ikke sin frihet på borte. Let him look to Norway. Høyt produksjon. Vi løser alle problemer. Hipp, hipp, hurra! Norge registreres i dag som en av verdens 10 rikeste nasjon. Norge er et land. Vi er typisk norsk. Vi vil oss et land som er mitt og ditt. Jævla bakken. Og dette vårt land heter Norge. Ja, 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 ja. Hva en nordmann? Ja, det ikke så lett å svare på. Det vil jeg si, men en nordmann. En mann eller en kvinne med en sekk på ryggen og et norsk flagg som stikker opp. Et litt åpen, hyggelig, ærlig person. Elsker kjøttkaker og poteter. Den født. Jeg tror nok at nordmenn er like forskjellige som andre. I biologien definerer vi en art som en gruppe av individer, planter eller dyr, som er forplantningsmessig isolert fra andre grupper. Og det vil si at individer som tilhører forskjellige arter, da ikke i stand til å få avkom sammen som så kan forplante seg videre. Omtrent som en egen art av menneske har nordmenn gjennom utallige generasjoner formert seg med seg selv. Nasjonen Norge, sitt store prosjekt, har egentlig alltid vært å gjøre Norge for nordmenn. Vi reiser en front mot det fremmede som brer seg i folket vårt. Vi vil være vakt og vern om våre dyre verdier, vår egenart, vår gamle herlige bondekultur. Nordmannen har alltid blitt opptratt i sin egen egenart og lært hva som er riktig og hva som er galt. Det er galt å løfte på denne måten, med bøyning i hofta. Knærne skal bøyes, mens ryggen er rett som et kosteskaft. Nordmenn skulle være en enhetlig gruppe av arbeidsomme, renslige, disiplinerte mennesker. Norge ville være en nasjon, der alle forsto hverandre, der alle var like, og der alle gikk i takt i samme 17. mai-tog. Problemet med dette prosjektet var at det i Norge til alle tider også har bodd mennesker som ikke kaller seg nordmenn. Nå har dere stått oppe på Slottsbakken i hele dag og sett på barnetoget. Er det veldig forskjellig fra det du har vant til hjemme? Ja. Hva det som er mest forskjellig da? Så mange mennesker. Dere går i toget hjemme også? Ja. Har dere musikkbåts og faner og sånt? Nei. Men har dere fått vinket til kongen her da? Ja. Og du, Kirsti, du har jo vært oppe i Finnmark, og du skal være sammen med Tore der nå. Hva skal dere gjøre videre i dag? Ja, vi skal i opera, og så skal vi hjem og spise middag. Så skal vi til lekefest på Vissom skole, og så skal vi i opera og se Skjønne Helena. En same er meg selv. Det går, man ser på personligheten, man ser på et menneske også som de er same. Høye kinnbein, blå øya. En som snakker rart. Og bor oppi der, liksom. En sånn urbefolkning. Så de bruker ikke så mye... Ja, det er ikke så... Vi er mye mer materialistisk enn same, ja. They can drink, though. Yeah, man. There's nobody can knock them out with that shit. They drink a lot. And I like that. Jeg tror nok at samene også er like forskjellige som alle oss andre. Men det at de har levd med naturen i enda større grad enn oss andre. Her er vi over på det som vel kanskje de fleste tenker på når det gjelder samer, nemlig reindrift.
Se på. Fikk den? Den tok den eller sånn. De ganske, ganske flinke. Og det vi også ser det at når vi snakker om samer og Finnmark, så tenker alle på at samer de bor i telt, men det gjør det ikke. De fleste samer bor som det andre folk her i landet gjør, i helt vanlige hus. Vi skal vel oppå til gå inn i et av de husene og se hvor vanlig det er. Helt nede ved Tanafjorden finner vi et isolert område med en eneste bebodd liten gård. Uveisomt er det å komme dit vinterstid, så sjøsamen Zakarias, eller Sakken Samuelsen, rennes ikke ned av visitter. Da vi kom hit, så sa du at du var ikke noe glad i å få besøk av Ola Nordmann. Nei, Ola Nordmann, jeg kan ikke uttrykke meg hvorfor. Hvorfor ikke? Syns du at Ola Nordmann har behandlet samene dårlig? Ja, det vil jeg ha sagt det. Ja, det er sagt. Når Nordmann kom til Finnmark, så har de prøvd å trø sammen i min skytte. Ja, det derfor. Er det sånn ennå i dag også? Absolutt. Absolutt. Það mæna líbett etti Það sýttet hvaða síð Úlastan tjúke húan elimi Tenk ofte at vi var nødvendig til å se en vaskekte same her i Oslo. Og hvis det hender, så må han finne seg at han vekker oppsikt. Pikene vil hente og skravle, og jeg gjetter at de stjal ideer til påskeutstyret fra Viddas sønn. Det holdt ikke at samene kunne inspirere det norske påskeutstyret. Hvis Norge skulle bestå av nordmenn, måtte man gjøre samer norske. I forrige århundre ble samene forsøkt fornorsket. Samer måtte slutte å joike, snakke norsk og helst bo i hus. Nordmenn og samer krangler enda om hvem som kom først til Norge. Mens det ikke hersker tvil om hvem som kom sist. Vel, verden blitt liten, og det finnes mennesker av forskjellige raser, nå også i Norge. Det brune mennesker, og gule mennesker, og sorte mennesker, og hvite mennesker kan man treffe. Mange av de, våre nye landsmenn kommer til Norge med ny kultur. Det går på mat, det går på språk, det går på kle, det går på håndverk og alle disse tingene. Innvandrere i Norge, de mye, holder seg mye mer i grupper og mye mer flinke til å... Mer som broderskap og... Mange av pakistanerne har et bevisst forhold til å unngå rusgifter og deres... Og problemene som følger av det. Ellers så vi ganske varme mennesker og hyggelige. Jeg liker å prate med mennesker og liker å ta kontakt, faktisk. Ja, det gjør vi. De nok også like forskjellige som alle oss andre. I en avis for en stund siden så kunne vi lese om en pakistaner. Han og vennen hans ble nektet å komme inn på en restaurant i Oslo. Nå skal vi stifte nærmere bekjennskap med Morstad. Men han snakker bare engelsk, så hvis du synes det vanskelig å følge med, så varer det bare et par minutter, så vi tilbake med norsk igjen. What happened at this restaurant? Well, you see, me together with a friend of mine from Ceylon and from South Africa. So we wanted to go to a restaurant on a Saturday night and we are not allowed to go inside the restaurant. Certain people, especially the young generation, they directly hit on us. They directly say, Du svarte faen, dere skal reise tilbake. This is the most, I mean, famous word. Jævla pakis, or svarte faen, or the other words like this. Which are not to be understood by a common Pakistani or common foreigner who is not fully conversant with the language. Når
vi ikke forstår utlendingene, hva de sier, og de ikke forstår oss, så er det klart det er veldig vanskelig å skape kontakt. Så vi mener at myndighetene bør sette inn midler og legge forholdene til rette slik at de kan få norsk undervisning. Når dere truffer en norsk, så norsk vil spørre deg, hva heter du? Så hva mening, hva heter du? What's your name? Aapka naam kya hai? Så sier, kis tarah puchega tuhanu? Hva heter du? Hva heter du? Ja, hva heter de? Hva heter du? Ja, god aften, det er innkvarteringen. Har de noe ledig? Og er det noe spesielt? Må det være nordmann, eller? Nei. Ok, men... Did you get room? I got a room, yeah, but it's only for 1 week. What can happen after? Yeah, I'll have to take it, because I don't have a place to live now. Mm-hmm. So I have to take that room. I could get for you a bed, just a bed in a pension where you could live a longer time. Yeah. That's only 8 kronor in a room for three. A room for three? Yes, and it's very central located. I see. Yeah, thanks. It's a nice song they're playing. Yeah. What does it say? It's a Pakistan saying, it's saying that when a wife is separated from her husband, she's talking to the husband, last moment she's going out. But your holidays are over, but my wishes are not completed yet. So wherever you are going, please take me there. I can't stop you now. But still my best wishes are going along with you. Don't forget when you go there. चौकीदार है? है तो, मगर इस वक्त नहीं। तुम कौन हो? मैं रत्ना। रत्ना? No, the monger is a Pakistani son. I think this was a near that island. Or gifte seg med norske kvinner, for eksempel. Kunne de tenke deg med å gifte seg med pakistaner? Nei, det kunne jeg ikke, men jeg er jo gift fra før, så... Men hvis ikke vi hadde vært gift? Nei, jeg kunne ikke det. Hvorfor ikke? Nei, jeg måtte jo tenke på følgene av det, at jeg synes ikke det at en skal blande rasen og sånn. Menneske fra et fjernt land, med en annen religion, en annen fysikk, kommer fra et land med et annet klima, vil ofte ha meget vanskelig for å greie seg her i Norge. Og det er hans egen interesse, og i vår interesse kan det da være naturlig at han nektes adgang til det, ikke at han avvises eller kanskje også bortvises.